Vi skal ha noen løsninger, og at han er med her 8 måneder løsning, og så kommer Roland. Og at de som var her klokka 20 så til at skjermen stod er fra kommende sundemåtene 22. august, vil morgenmøte flytte klokka 11:30, ut klokka 20. Og det neste som jeg har sagt er at dette er for Tulja, begge til barnefamilien til unge og eisne eldre. Så nå flytter vi et møte en halvann time i veien, og vite om det ikke blir nekk bedre. Og møten om ikkekvalitet er det Tim Sharp, som kommer vidt oss, som trobare i Philipsøtjen, gifte vi Monika ur Klaksvik. Så minnes til til neste søndag kommer klokka 11:30, ikke klokka 20. Så det 8 meg. Som flere av de konlonger kunnot, så skal jeg si fra at Herren nå har tid Etne Bergheim i Dortna tilsyn. Dette hendte Jara morgen eller Jara fyrre parst. Og vi tar jo her samkomne bie 4 i Etne, og vi tar bie 4 døtrene Kirsten. Og vi sitter etter nå vi minnene om Etne og den stol som hun har vært her i samkomne. Men vi skulle også minnes til at Kirsten sitter nå etter. Og vi skulle bia for de avværende og for Kirsten. For vi kommer fram for her og vi takker der for det som vi har kunnet haft sammen ved Etne. For den stol hun har vært her i samkomne og for det minne vi sitter etter vi. Og vi ber oss en god feir at du vil standa Kirsten nær i hessa svareløt. At du må søke at henne standa vi henne trøstene som best du kan trøste og en god feir. Og vi ber deg om at jeg takker deg for det lyfter som du nå ennå finner her ved givet jokken. Og med hentet tøyen her, hun skal få enda. Og ta øyne deg igjen. Da vil jeg vidt ført sammen at så kunne være sammen i evige tøyer. Start vi Kirsten, vet jo henne, trøst henne. Tøyen og dyrer bare navnet. Amen. God morgen. Gledelig at kunne savnast om Gods og Guds lyfter mitt i sorgen. Evne tjåkon i morgon sinnapskottene, trygg og vogn. Og det som vi eier å huksa om, tar vi lesa lyknelse om sinnapskottene, det en grundleggjande læra om en samleika, en andalian samleika, om trygg og vøkster. Og let okon byrja vi at lesa 1 år ur Sakarias 4:12, men minnast til at sai frakodne ta fer at bera avvøkst, sjølt om ta tegur tøy. Det han ene samleikjen. Og hin at ta luttla sinnopskottene fer at vaksa og djeva nekvom ödlun løvd, sjølt om det så lyte. Altså, sjølt om det teker tøy, så får vi et avvokst. Og sjølt om byrjanen så lytesverd, at sutja til, så fer hon at djeva avvokst og djeva løvd. Og tannsamleisen bygger av at sai Gods som hever livande orske uiser. Men så kommer avbjørningen. Gjøren, gjerelde, det tutt og mot hjärsta, som kan gjøre sakkottene noen en møveleika.
Hugsa møveleikan to hever. Hjärsta tutt hever en møveleika at djeva sakkottene noen omstøver at veksa og djeva urslit. Og i Sakarias kapittel 4 og ørende 20 her leser vi at hver fer at vannvira dagen ta i byrja ver vi luttlun. Det avmetalige tøyande at heva ta ui hoa. Lad okkun heva i hoa at sinnopskottene det år og gjøren hjärsta og det nejut at såa kasta seg gjør omæk vi tog og vi tsutja at Jesus lærte ui lyknelsen og han tog allan chansen hver det så vær fyrir mannamikvunum og var det trångt så får han bare ui baten det som de bytja større sælar. Han får bare ut og tok en nødjan møvleika som ønsken er brukt fram han undan at hos av vi følge. Og folk stimla oss om det var vi bridgena eller ut tja og samauren han driver av at kasta seg. La dere stegge et lydesynder av her. Sinnopskottene så lyte. Eitt kotten. William Gibson Sloan, som var den første som i okkar høpe kom til Førjar, han var eitt lyde sinnopskotten ur Skottland. To eitt sinnopskotten. Og da han kom, så var han avhåver i menneskjon. Han skriver i dagbøkken i 1835 at her var det 8000 folk i Førjar. Hugsa dig. Plus, og så har han eia fyrir menneskjon, jærelden, en 600 hettlendingar som fiskar over her av kvarjen og løtte inn av havnena og bygder. Omframt, nekre franskjer fiskemenn og nekre enskjer fiskemenn. Men, ikke tro på våra virksomhet. Han sa jærelden, og da han så kom av land i havn, hva det første han gjør det? Han talte hvordan hus var. Han talte 174 hus i havn. Jeg vet ikke hvordan det var borgarstjår i ta, om det var semje om å utstyrke grunnstyrker og så videre. Men han var avhåver ui til minsta, ui til de små detaljene. Og fyrir slutten så kom en nudge bok ut av tyskon om William Gibson Sloan, og under heite hever nega vi hetta at ein sterker fer ut. Ein av get hin, ein fer ut. Tankastrika, vetjing og i fyrjon, men beina veien? Nei. 30-40 års hettene, ta kom han vetjingen, men det var en løyden vetjing og i nekvån einstøkon gjørston framan undan. Her byrja var vi løytlån. Og lad dere så hugsa kanskje om et annet sa og i Salme 103, vers 2 og 3. Ta og han var om en 2-23 år, var han i Storon Iva, og han nu må det orsaka at ta var han i Storon Iva, og han ivaist og hvordan det var våre vi hans egna løyve. Og han så unger. Ta fettler
frækodden og i hans herre hjärsta fra Salme 103 som ein djever honom. Og det ørende troi, han i stauron iva. Han jo tann og i fire djever allar miskjerer tøynar. Og han les fram han undan, lova herran og salmoen, og gløym ikkje allar velgjerer hans herra. Og han mekna ikkje at lova herran og hei glømt velgjerer hans herra. Men så fettler eit lyte frækodden og i hans herra hjärsta. Og det den nasta reglan. Han jo tann og i fire djever allar miskjerer tøynar. Og så det her eit år som fikk ljós seg a byrstast i hans herre hjärsta. Det han jo tann og i fire djever allar. Allar. Ja, allar. Han hei så nekvar miskjerer av sine samvitske at han tårde lukka som ikkje har tryggva. Men allar. Og han fikk fri, og han fikk en samføring. Og til luttla frækodne, som var så i hans herre hjärsta, da han var helt unger, til for at bonast til en samføring, så at da han var 35 år, ta hei han samføringene at færre av første sinne til førjar i 1835, og ta hugsa han ter lytle smave odjanar. Fjerst ut i Atlantshavet. Så han opplevde hva dette var at byrja vid lytlun. Han opplevde synapskottene. Hadde vi kunna oppleva synapskottene vi så med trygg. Og så sier folk vi med onketunne, ja, men synapskottene ikke det minste. Jesus sier det var det minste. Og så det bare at de hugsa seg ikke om. Vi kjenner kotten som minne enn synapskotten i det. Men i teksten det de minste kottene som tar så av et ta, og som israeler og palestiner så av og i tatvirene høpet. Det var det minste at de kjente ta, selvfylselig. Så løsna lærer Guds år og i detaljen hvordan vi kunne fæta skriftene og da vi så hugsa om synapskottene så jeg vet at vita at bant framan undan hesson lyknelsen hever Herren Jesus gretta mun fra samanen som såar og i fyra imiske gjerrinde. Og til det lyknelse som nøyut at fæta et synder, og til åpnar egene tjåkon for å fæta lyknelse om synapskottene. Så jeg halde at jeg helt stått for at endertaka et synder av tog som vi fyrir nokron vikon søyan hadde ta vid for i jøknen til lyknelse. Og det var så, og nekka fettler vi i veien. Ja, foklarne kom og tega det. Men spurningen her. Min hjärsta gjør. Hon hør som veveren? I grunner og grøytutur som gaddajøren? Ligger mitt hjärsta årøkt som åkrudsrør? Etla tan fjore møleikjen mitt hjärsta røkt og dyrka gjør så at ta luttla kottene hever møleikar. Det okkar avbjøing, og det Jesus gretta mot fra bant framan undan. 4 møleikar. Og vi tar sånn ekvo møleikar nu av døven. Til ein møleik i hesson sambandet, som han gåe. Og let okkon være ærlig. Let okkon fære i bøn og hugsa hver mitt hjärsta, hver ta lukt, hvordan det? Og så kommer spurningar som Jesus veker ut her hoa. Hver foglane i munnen hjärsta, som skritja alt borster fra meg, så kjøtt som jeg har hørt at jeg er færre hene. Hva færre vi til? Og ta neste,
hver er steinene i munnen hjärsta, som dette og som hindrar vøkstren om. Og hva avkrut i munnen hjärsta. Og jeg føler at tar vi færre handaveien som Jesus røyner at lære lærersveinene, ja, så det bare en utvever til å færre i bøn og i skriftene og i lesteren. Og ta ofta støvan bjerga, for det ikke ånder og anna som årekvar. Og så, hver skal velta, saksa og røtja. Ja, Herren gjør skjøtt, det kommer vi til, men det eisne okkara avbyrd. Og hver i ambo heva vid, vi heva bønene, vi heva året, vi heva samfella hver vi annan, og i morgon heter et ambo. Minnesmåltøyen et ambo vi heva at bæra avvokst. Så let dere komme trofast til minnesmåltøy Herrens. Og så ett lyd i år og træt, og han vil lese lyknelse. Det etter året rydtje. Og jeg minnes det var det landje, og han fikk fatter av åren og rydtje. Og jeg husker om, ja, vi ein rydtjes fellesskaper til troi rydtjer, og det ett, eller det troi, og så videre. Men dette lille året rydtje, det merker, det er et kvalitativt innehalt, det merker styring gods. Til et rydtje hever sine landamørsk, men et rydtje hever eisne sine forsetar som styrer. Og forsetar kunne styre vanlige og ytla og køyre land og heisen, men dette styre som rydtje mest styring gods. Og dette styre, sier Lukas, innan utikkum. Det en veldig sannleik. Styre kan komme inn i okkar ande og okkar hjärsta. Og i 2 årene ligger en annan tøytninger, at det eisene i midlomtikkara. Og det Herren Jesus som så vi sånne andre ganger fra person til person, og i middel nok. Her som 2 eller 3 savna sammen i navnet munnen, her jeg midt og i middelen herre. Her styrer Herren, tar vi det sammen båret, her Herren hin største, og vi lovpryser honom. Og så kastar Paulus apostelen et nytt ljós av dette året til Rombranen 14:16. Her sier han at dette rydtje, dette styringen som innan i oss, hun har en kvalitet, hun har en dikt, hun rattvise, frier og glede og i heila av andan. Og det merker at da Herren Jesus styrer og God styrer, og han okkara Herre, ta oppleva vid rattvise. Først vi krossen rattvistgjørst av trygg, og så kvann det tar vi det av finne firegjøving, og så som Siba var til rattvises boende Kristus her som vi i ui, og så oppleva vi djupan fri, djupa glede, og i heila av andan, og det mester vi orske gods, og henne kan ånden tega fra okken. Hetta rydtje, og la dere lese Marskos 4, 26, 34, og hugsa etter ut fra som fortsetten vid hava båret fram nå. Så sier han, vi rydtje gods så som tar med vår kastar sagi og hjørne, og svever og fer opp, natt og dag, og sagi næler og vekser opp. Han veit ikke sjálfur kvoss. Av seg sjálvare ber gjøren grøye, fyrst strå, så aks, så fullt kodden i aksen. Men ta i grøyen i stegen, sender han vi ta sama ut ekerknuven, då i hesti kom. Så gjerne sier han, hva skulle vi lykna rydje gods vi? Hva lyknelse skulle vi nøyte te? Til en så sinnopskodden som tar til å være så og gjørende minne enn alt annet fra å gjøre. Men tar det så, vekser det opp og blir større enn atler ostene og får store greiner
så fåglar himmelsens få byggt reier i skuggatess. Og i mongon sløykon luknel som talar han året tiltara ettersom de var førfyra fæt. Og åttan luknelse talar han ikkje tiltara, men ta han og læresvenner hansara var ensamadler, lei han alt ut fyrir teim. Onker sagt, ja, men han underviste anna enn i luknelsen, men det passar. Men her underviste han bare i luknelsen. Og fyrir falskjen underviste han bare i luknelsen. Og i hesson omstøvene, så at vi eier at hoksa at rujtje Guds så som. Og i setningen stod at rujtje Guds så som. Rujtje Guds ikke sinnopskottene og i seg selv. Men rujtje Guds så som tar det være så. Ta hendene. La dere få at her at vi skulle være aktiv og vi i at fremja rujtje Guds. Så som tar det være så. Og ikke bare leta freie litt her og halte at alt for så genka. Tui rujtje Guds hever neka vi okkara arbeid a gjera. Og okkara arbeid til verste hoksa det. Det inneber dels neka vi gjera vi okkara håndon, men det inneber eisne neka ui okkara sinne og okkara sal. Og ta det at vi sutja at arbeid til okkom, det at kasta seg og gjør. Skriften brukar ofta ordet kasta. Kast i alla sorgtikkar av han. Kasta seg og gjør. Det en gledelig aktiviteter. Sette eplene nyer. Så freie. Og så kommer en setninger som verdre å legge merke til. At ta i det gjørst. Så vekser det opp. Og han som hever gjørsta, han svever og får opp natt og det, og sa i næler. Kjære brøver og systrar, ta han over så stender det sin valsikna i setningen, at han svever og får opp natt og det. Ikke godt? Ta her var vi gjørst okkara, og så kvila vi. Og vi kobla fra ödlun stressen og ödlun tamon avbyrja av skraven som folk i det har vært knust sunder av, til jeg klarer ikke å fylla vi. Og samfunnet har vært stresset ned. Og i stedet fire, hesen som arbeider i rujtje Guds, han tek det rollet, han svever, han får opp natt og det, han lugar av synder, røktar marskjena, men han ikke vi i resen og ikke vi i kappingene, så at han vil nye korder. Så vi vil ha en kvult, da vi vil løyte av hva det Herren gjør, at det er en valgsikna av setninger, at oppleva, at ta og i året kunngjørst. Ja, da har vi fra Herren og finner løyve til at sova og få akkurat nattar kvult, og så få nødja styrke til å føre opp dagen etter. At det terapi. Og så det Guds arbeid. Og med han vil sove, ja, ta næler og vekster. Og så brukar han hentan setningen at han som svever og fyrer opp, han opplever at det til omsøyer for næl og veksa, og så stender hesen setningen, han veit ikke sjálfur kvosse. Han veit ikke kvosse. Hente bare alla tøyna, nirri og hjørne, angens herda, en osjånlig vokster nirri og hjørne. Han veit ikke kvosse. Og jeg vil hova føre hette inn av granskingina og i det. Her en orska i skaparaversen, og nirri enta inni i synopskottene, en veksande, spyrande orska, og granskar i det, Kanada genetisk, hvordan det fyrir fram, tar Kanada
fysiskt og biokemiskt, og der kommer langer inn, og jeg finner det av hvor enda orskan og det spennende, det så spennende å komme inn i atlan den kemiska genetikken, men der kommer aldri inn av botten, tog inn av bottene det Guds orska, som ligger utanför den kapacitet som all okkara instrument og alle okkara heile megnar, så at hæsen setningren, han veit ikkje sjálfur hvordan han får være galdande. Tog den innaste orskan Guds orska, og i sjálfun skapara versen, ta det stender God sier, vere ljós og ljós vær. Her en orska. Vi takkar fyrir hana, samstundet som vi takkar fyrir at granskarne kommer langer og langer inn, og så vekser, og Guds arbeid gjør at det blir grøye, først strå, så aks, så fullkål, og så hest. Dette gonger sånne gongt. Dette den tilgångten som teker sånne tøy, og som skaparen har lagt inn, så at vi kunne lære at være tålen og boja, og gledast, og vanta. Så i synopskodene ligger trygg, vanta, vogn, frie, glede, alt. Og så vekser kodene opp. Og vi gledast, og det blir imsar, og det blir større og større. Og så gjør vi urslyte. Hetta synopskodene, det var så lite. Det var ikke større enn knappanalshøtt, omlai 1-2 millimeter. Men om omstøvna var gåar, og i Orsdageren, så kunne det vekse opp 1-2-3 meter, og til løy. Det skulle 100 sånne små kodden til bare 1 gram. Og sporvanner av de koddene. Og selv om en sporver hei edri 100 av koddene, så kunne sporveren flikva opp av greinene, og kvile her, og få sine glede her, til nå er eit kodden vakse opp. Hetta lytla koddene, det har lukket som 2 tøytninger ut her. Til den tøytningen at har vi suttet det, og så det, så vantar vi at det ble tilnækka. Til det åttare, objektiva, det vekser, og så ble det så størst, så stender her at alle fuglar himmelsens kunne leida seg skugga her og gjøre reier. Alle fuglar himmelsens. Hva sier bare Jesus til? Alle fuglar himmelsens. Jesus har eia fire at en dag skal evangeliet være båret ut til allan heimen. Om det jøder, heitningar, føringar eller bretar, eller hver det öll skulle kunne leida seg lut og skukka. Og så har det en annan tøytning til mer at han innare subjektive, hva skal vi si, personlige tøytningeren, at det vekser innanfra. Det ikke sånn kvantitativt, men kvalitativt. En dikt som vekser opp og jøkken heter kottene. Og det at minnes til Herren Jesus leie veldig stor dent at det heter innere kvaliteteren til dømes i surdeitjen. Sindre av surdeitjen, det skulle komme i altdeitjen. Et sindre av salte, det kjenner tid som fås vi med. Et sindre av salte gjør alle måltøyene en smak. Og han brukar ordet ljøse. Om det var bøla mørkt her inne, et lydeljøs hei gjør stora han. Ta vinner alle mørkene. Og jeg minnes, jeg var en skoledel som var min bibellærere. Han var en av Åmandotten i Norrøyden. Og han la ut i fjøtlen en ringa nått, og tar for å leita. Han har en svaveldås i lommanen. Og han også sier, skal jeg feste i en svavelpinn, eller i atler og i senn.
Han sier, jeg tar ikke chansen. Og det var bøla mørkt, og ildvever, og regn, og vinter, og han la her ensamadler, og han var ferdig å høyre mennene leita til der tås av midlensøyn. Men der funnet han ikke. Så teker han svavelpinnene, og han viste meg dåsene, vid han brente svavelpinnen, og fester ui, fester ui, og ta kom råp ui, så gjett ljós, ta eina ljóse, ta lytla ljóse her, rek borster myskre ur ödlun heanon, og tar funnet han. Og etter det som Herren Jesus legger dent av i syndomskotten, at det så lyte, og det vekser opp, og avvirskar alt. Og så hever det en mynd at sett, som Jesus peikar av, at om kottene, kveidekottene ikke fettler i hjørn og dør, så vil det bare ikke ene kottene, men dør det, blir det nekvann avvøkst. Og vi kunne kanskje nevne at Jesus omiddelige djarver her. Og i Gamle Testamentet, flere steder, ta i treje være nevnt, så det mynd av heimsens rujtjon. Og sørdaikke nekva stedene en mynd av ønskapen. Men Herren Jesus sier, vi tava eisen i et tre. Led heimen hava sutt heimsens tre. Og om ønskapen herjar kring heimen, så vidar vi at vi hava et tre som vekser opp over ødlån til løvd, og vi hava en orske ut til lytla fra kodden som kan vinna av ønskapen. Og jeg halte at vi sudja det så vel da vi kommer til åpenberingsene, og ta sudja vi her at åpenberingen 5 nødje, om vi kanskje ikke at hva dette lytla blivet til, men det ligger fyrir framman, og at det skulle komme mennesker av ødlån folkesløv, ødlån tungemål, inn i rujt. Det vekser, og det ligger fyrir framman, til ikke her og nå, at dette kan hende, og vi skulle kanskje lukka lesa til sånn indeslig ørende, de sonke nudjan song og søtte, verdur du å tega bokrutlene og lete opp innsikli hennara, til to var stripen og kjepte vi blåvet til noen mennesker av ødlun atton, tungemalun, falkon og falkasløvun, og gjør det til kongar og prestar fyrir gode, de skulle være kongar av hjørne. Og hatta ligger fyrir framman, og vi sutja at apostlaner, der misser ikke mot, og der arbeider vi som tankan om at ta lytla, ta fer a bera avvokster. Og jeg vil lese Jakob, og Jakobs brev 5:6. Jakob så utrolig realistisk da han skriver, og han skriver til sine brøver og sine systrar og i kapittel 5:6 her sier han, så vær det noe talner, brøver, inntil Herren kjemer. Bønden, han bojar etter dyrabære avvekst i gjerrarinnar. Han bojar tålen etter honom, inntil han fær hestregn og varregn. Vær i eisne tid tålner, styrste gjørstikkara, til koma Herrans nær. Dette et perspektiv som gjør okkon fri og glede og vantan, om det teker sina tøy, og apostelen, han vil eisne trøsta teg tryggvande i Filippi kapittel 1 og ørende 6. Filippi brevet kapittel 1 og ørende 6. Og vi sutja at det nøyot at vi har tålen, og så sier han, og fullviser i at han som byrja i godt versk og utikon,
skal eisne fullføre til det Jesus Kristus. Et veldig lyfte som han hever til de tryggvande, og lett dere minnast at hetta synopskottene, at det er så å gjøre, og det minne, det vekser opp, men det er større og forstårer greiner. Lett dere minnast til at Hetta rykje til en løgnelig kolvelting inni ui menneskene, som ånder ikke suttja. Og nekrir av lærersveinen våre selåtar, oppreistrar menn, det er et svør. Teir atlave a fremja rykje utvorstes vi makt og måtte. Men Jesus sier vittar, stikk svør i sløyran. Det hetta snur seg om et andalet rydje. Det jødar i det som ikke vil gjøre hertjenest. Det vanta at Messias kommer, og ta skal han sitte rydje av stånd. Det politiske trobeleggere av dem, det vil ikke takke lot i å verja landet. Men det en avverdig tanke at det har så sterke trygg og at en andalig Messias fer å komme, han kommen. Jeg tar seg vi Marion og Paul i Grønlandet. Støvann til bøtten, noen ikke så god her ivere. Og så sier Marion at her det finnes jeg vita fra en salarfrøynge, at hvis tid kunne gjøre bøttene noen, inn i alle noen, en av vike, nekra det vi en gåere oppleving, så fer at det heimater og styrst, til heime har det bare ringar opplevingar. Ein dag, ein av vike, at fylla en gåa oppleving og til kommer heimater, og til lever på at det gåa opplevingene, til det samme og Sarepta. Et synder kan være nok til alt året, så det dere bya 4 dager her ivere, og jeg husker om det stidlig i landet, som bya og tjena og vitja folk, haldi av, vi tog luttla, det djever avvøkst, til som burde traktater ut, og til som færre av sjukkerhuset, haldi av, sjalt om det åsatt, og det ser lydes verst ut. Men ja, let dere takka gode fyre, at rujtje sålesna som han røyner at lære oss. Og let dere ikke mistake oss at rujtje snur seg om at vi kommer flertall i heimen, og vi kvantitativt, vi takker ræge, vi får flertall i heimsens rujtje. Og let dere ikke halte at dette rujtje snur seg om at takker ræge i samfunnet. Dette et antallet rujtje som Herren Jesus leter veksa fram, og vi tog luttla, han slån som vi sier bare til framan undan, han hei nekrar luttlar bøner, til få til fætter ut dem, så skulle de lese det her. Han hei nekrar luttlar bøner, og en av de små bønene som han hever til Herre, hjelp meg, at halda av, og i troboleikon og mistøk. Herre, hjelp meg halda av i troboleikon og mistøk. Så da har vi til å gjøre opp. Lydel bøn, hun bjerga jo, så at han helt av. Og let dere minnes til at det ofte tar lytla året. Tja mer var det et lyd i år som gjør det atlandet. Ta i var 16 år. Det var året til fullgjørst. Et lyd i fred. Og da Jesus møtte Matteus og toddlere vid toddlbona, så sier han, fylg mer, et lyd i år. Han restes, og han ble evangelisteren som skriver i Matteus her evangeliet. Og så sier han, hygg lamp godt som teker bort synd heimsins. Flere, hørte jeg til året, og alt var brøtt. Færre i frie, trygt og nere frelste. Lad dere hoksa om at det luttla året som vi bærer fram,
den luttla bønen som vi bia og Germon, og Johans Frans var her mye kveld, han sier, da vi tok om alt som vi kunne gjøre. Han arbeider i Venezuela, alt sitt liv. Han sier, den luttla løtan som offre, og som halter meg til, hon hjelper meg at liva kvann det fyrir Herren. Og la dere så trykke på at jeg halte vi skulle enda vi en landarmale, og det i Matteus 16:20. Matteus 16:20, her legger han dent av en sannleika som vi ikke ofte vær vi, Matteus 16:20, og det ikke så helt lagt å fæta. Her han røyner at lysa fyri okkon at etta freie hever en orske uiser. Da sier Herren Jesus, han sverre i taimon, og han hever akkurat tar var grant seg om at det var sementer at drega ytlar andar ut, og han sier at tid så vantroner. Og ta det han sier, tid så vantroner, du sannelig sier til kun hava tid trygg som synopskodden kun tid sia vi hetta fjall, flyte hiane og her, og det skal flyta seg, og ikke skal være til kun omøveligt. Og onker har sagt vi med, jeg vil prøve at det å flyta fjall, og ikke fjall har flott seg en. Jeg sier, det har du pura rett, og vi slattar at det ikke så lagt å flyta. Og da har vi kommet totalt miskilt teksten. Han dår ikke lese teksten, moderne mennesker. At flyta fjall var en symbolsk mynd av at her vi trygg så kan det omøvelige hente i akkurat daglig livet. Og trobeleikene, ja, tar stinga seg opp. Vi har det i akkurat male. Som fjøll stinga trobeleikene seg opp. Og det er mest ikke at bei slattere til drografettle ligger framan fyrir meg. Nei, som fjøll. Og han gjør der vær vi at om trobeleikene som fjøll, så tar jeg tid hava trygg som synopskodden. Ta for tid at kunne løse trobeleikene. Og ta for en utvever at finnast. Og ta snur det seg her ikke om tryggven stor eller lytel. Det snur seg om han som vi tryggva stor eller lytel. Og ta brøytest alt. Så let dere teka til vi, det så stort til det sutja, hvordan disse kottene veksa, og hvordan avgruden det oppbyggjøkken asfalt, oppbyggjøkken betong. Det merkverdigt at, jeg halte at vi færre at takka Herren, skulle vi be sammen som vi enda, heilige god og feir, vi takkat her for tunna nøye og tunna trofest. Og i morgen ber vi atter som vi færre hiane, for Kirsten og taimon værande, tja etne, at du gjør taimon til trøst, og at et frakodden fra her, ur åretøynen, vi andre tøynen, kunne falle ut herra hjärsta til at styrstja og til at leia fram mitt i hesson sorgartøyen som kunne tidjast som fjøll. Herre, vi takkat her, vi takkat her for etne, til meknar arbeid hun gjør det her i samkommende, av levende her vestere, av levende for de som ber brek, og for de unge i bibelbalkonen. Vi takkar der for et slukt liv, som til å signa i. Signa teg og leit teg, og så takkar vi ter for et utdura bare år, og alt det frekodden, alt det sinnopskodden som vi finner ut under året, og som vaksa opp, vi lovprysat her, vi tidja fram av, vi kvila og sova, og tudgjert ut versk,
og vi hittar framma og vanta komme tøyna, vanta rujtje tøyt. Signa kvann anstakan vi vær her i morgon, lei to for tøyt navn skuld, Herre. Amen.